gang. Hatt 4-5 fantastiske dager på rundt Måløy. Det dager jeg aldri vil glemme, og det har vært helt utrolig flott. Nå jeg på vei opp over fjellet og på vei mot Østlandet, men jeg gleder meg til neste gang jeg skal tilbake til Måløy. Det har vært helt utrolig.